Du hadde en plan, Markus. Ikke bare hadde, jeg har en plan. Du har en plan. Så den er steikje god. Ja. Det kommer gråskyen også, eller det bare solbrillene? Ja, men de går fra oss. De går fra oss. Det går bra. Hei, og velkommen til Lokalt Fortalt, en podcast om nyere lokale historier fra Bergen. I dag går turen opp i Mindebakken, og det er jo denne bakken som en gang i tiden var en slalombakke med lys og greier, og som var tenkt å bli et helt skianlegg. Men den gang ei. Bli med oss ut på tur, en helt ekte lysstolpejakt, og hør historier om hva som skjedde både før og etter at lysene kom på. Gjest er Bjart Nygaard, og verter er som vanlig Ståle Befring, og jeg, Markus Scholz. Denne podcasten er støttet av Bergen kommune og sponset av Rema 1000 Fjøsanger. Først og fremst så er det jo sånn igjen at vi snakket om et sted vi skulle gå, og så lurte vi litt på, har dette nok historie? Og det viser seg nok en gang at det har så mye historie at vi kommer ikke gjennom alt. Det er nettopp det, ja. Sant? Men det jeg tenkte, fordi at vi skal jo bort i Mindebakken. Eller slalombakken, som jeg kalte det, og mine venner. Ja, med god grunn. Ja. Ja. Fordi at der skjer det jo mye, og det skal vi fortelle om. Men det jeg tenkte først og fremst, det var å si at vi skal begynne på bunnen her. Så tenkte jeg i mitt stille sinn, siden jeg har sagt det har en plan, at vi skal ta hele denne her løypen fra Olavsbu, og så helt opp på toppen her. Ja. Og så ser dere disse stolpene. Vi så litt på det, og det var akkurat det jeg tenkte. Og det er gull. Ja, for det er litt kjekt å gå og trakke i det som en gang var en løype. Da. Så skal vi finne disse lyktestolpene. Skal på stolpejakt. Vi vet hvor han er. Gammel, moderne stolpejakt. Nei, gammel blandet med moderne. Og det går opp mot, og her er jo kartet. Så det kartet, det kan vi legge ut på nettsiden, så kan folk se hva vi snakker om. Og hvis de har lyst til å gå en tur. Ja. Lokaltfortalt.no. Nå begynner vi ved Nygård, altså gården, som det hele området var oppkalt etter. Så er det jo sånn at oppover her, så var det noen, jeg så på Facebook noen poster, det var en del som hadde skrevet om masse folk som minner fra Mindebakken. Minde betyr jo egentlig minne, faktisk, ja, gammelt av. Ja. Minne fra Mindebakken. Ja, masse minner fra Mindebakken. Og grunnen til at jeg ville gå opp og begynne denne veien, det var fordi at denne her kaller de døden. Eller kalte de døden. Og her drev de og kjørte kjelken. Rattkjelker. Ja. Med stålkinner. Ja. Det gikk jo så sinnssykt nærmere, så det er jo ikke rart at det ble kalt døden da. Ja, det skjønner jeg jo godt. Og den gangen var det vel ikke gjere heller her. Det tviler jeg på. Det var sikkert på en sånn kjære vei, sant? Ja, så det var jo en del som havnet i elven da. Yes. Det var en del historier innpå her. Så jeg tror det blir mange som synes det blir gøy å høre denne episoden nå. Og tenke tilbake, og så jeg har plukket masse fra det som folk har fortalt, og så har, eller vi har plukket fra det. Men så kan vi ta litt sånn med bakgrunnen, sant? Når vi begynte å tenke på å lage denne episoden, så ok, hvor begynner vi å grave? Vi må jo se om det finnes litt på Lokalhistorieviki, og litt på Facebook, på disse grupperne, og sånn og sånn. Og så begynte vi å dykke litt i det, og så plutselig dukket det opp noe om Minde idrettslag. Ja, og det kom... Jeg har aldri tenkt på hvorfor... Nei. Altså, Mindebakken. Den ligger på Minde, og så er det en bakke, og så kaller vi den Mindebakken. Men det er jo selvfølgelig fordi at det var Minde idrettslag Og som sto for greien her. Det var helt nytt for meg. Aldri dratt den parallell der. Nei. Det har jeg ikke. Men, bare det er jo gøy. Ja, det har jo vært hele episoden å faktisk finne ut det. Og vi skal fortelle mer om det etter hvert, så vi kommer ut i denne episoden her, men herlighet! Hvor mye planer det har vært der oppe, og mange av planene er jo også gjennomført. Ja. Men så ble det vel aldri helt sånn som de håpte det skulle bli da, men det kommer vi til. Ja. Jeg tror dere kalte det Mindebakken. Vi sa vel bare slalombakken ned på Nygård. Ja, sant. Altså vi andre som ikke bodde her. Og i denne her søkingen etter stoff å snakke om, så kommer over en... Altså dette med mindre idrettslag, det var jo selvfølgelig det som var hele opphavet til Mindebakken, som vi sier. Så kom over en som sa at det var skrevet noe medlemsblader og en bok og noe sånt. Aha. Så begynte jeg å søke litt. Til slutt fant jeg ut at det fantes jo en e-postadresse til mindre idrettslag, for det eksisterer jo enda. Ja. Og så tenkte jeg, ok, da må jeg kontakte noen. Og så gikk jeg inn på mindre idrettslag sine sider og skrev en e-post til de. Og så fikk jeg rett og slett svar fra en som heter Henrik Berg. Ganske kjapt. Og så sa han, ja, det var jo veldig kjekt, fordi jeg fortalte jo at hva vi drev med, og så han hadde lyst til å lage en historie om Mindebakken.
veldig kjekt, sa han. Men han visste ikke så mye om medlemsbladene og sånn, men han visste om boken, og så koblet han på en til, som heter Johan Lindstrøm. Ja. Så han, plutselig skrev han tilbake med en gang også. Ja, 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 du kan få boken din i postkassen i ettermiddag. Da har jeg vært inne på biblioteket og bestilt den allerede. Men han ville levere den, han. Topp stemning. Ja, det helt fantastisk altså. Og det jo, det har jo vært gjennomgående så langt i episodene vi har laget til nå, og det begynner jo å bli en del. Ja. Så det så utrolig mye positive folk som på en måte snur seg litt rundt for å bidra og være med. Ja. For at vi skal kunne lage en episode med godt innhold. Jips. Så vi veldig takknemlige for det da. Absolutt. Tusen takk. Og den boken, den kom susende samme ettermiddag og inneholdt jo gull ting som vi kunne bruke i episoden. Herlig. Han overleverte den rett og slett samme dag. Så det var helt supert. Så masse som vi har i dag, det plukket fra den. Ja, det nydelig. Så stort takk til Mindy Idrettslag og Johan Lindstrøm og Henrik Berg og gjengen. Men nå står jo vi på en måte på høyre siden nedenifra, ganske godt oppe i minnebakken. Ja. Og du har jo også vært og gjort dine ting her, Markus, har ikke det? Det har jeg. Jeg har i senere år, etter jeg fikk barn, så har jeg vært oppe og stått litt og sånn og sånn, men så har det vært det som er kjempegøy på sånne bratte bakker, det er å legge seg ned og bare rulle. Ja, ja, ja. Og så ikke stoppe. Ja. Men det som er skummelt her er at det er ganske langt å rulle. Det er ganske langt. Så man langt. Blir ganske banket, men det er veldig gøy. Men jeg har jo selvfølgelig vært her i barndommen, men ja. Jeg tror ikke jeg, rett og slett, jeg husker jo lykten og sånn, så jeg skal komme litt inn på, men jeg husker vi var ganske ofte her oppe. Og jeg har jo bakkerekord nå på noen år 60 meter. Jeg var dessverre helt alene denne kvelden. På hoppet, eller? Ja, og det var ingen vittner, så det blir jo bare... Okay. Så vi tar det med en klippe salt, altså. Vi skal ta det med to klipper salt. Neida, vi var mye her oppe, og vi hadde det utrolig mye gøy, men det var mest hopping det gikk i, altså. Ja, så dere har laget hopp da, eller? Ja, laget hopp. Svære hopp, altså. Stilig. Skulle kjent deg da? Det var ikke alle jeg trodde å hoppe på. Jeg var litt feigere enn mange av de andre, altså. Men kan jeg ta det, altså gi deg en utfordring at vi, hvis det kommer godt med snø i vinter, så tar vi... Ja, skal jeg lære deg å hoppe? Ja, det var det jeg tenkte. Så skal vi ta en ny bakkerekord. Neida, her er masse, masse gode minner. Ja, ja, og fordi at du er jo mindre gutt, sant? Og er å bli mindre mann også, mm. Så du har jo naturlig, du har jo sett bort på dette her, og gått på mindre skole, sant? Ja. Så dere var jo, jeg så jo det i denne boken også, at mindre skole har jo hatt masse aktivitet her, sånn, i skolesammenheng. Ja, veldig mye. Skoleregien også, sant? Ja. Konferanser og litt sånn forskjellig. Og... mye skirenn, og ja, det var mange som lerte å gå på ski her, altså. Ja, sant. Det var det, både slalom og langrenn. Ja. Så også, ja, men vi kommer jo inn på det senere, men jeg så jo det at det hadde vært telemarksvingkurs. Ja, men det var jo ikke 80-tallet. Ja, ja, jeg så det. Det er jo bare, hva i all verden? Hva har vi gått glipp av? Ja, det er derfor vi kan stå telemark. Ja. Fordi at det var ikke Facebook den gangen, så vi fikk ikke beskjed om det. Det er ingen som la det inn på kalenderen vår. Nei. Men. Nei, men det er bra. Da vi har sjansen til vinteren. Så vi tar en episode 2 til vinteren. Det kan vi godt gjøre. Og spredt. Dette, vi har jo laget arbeidstittel på denne her episoden, sant? Som er opp, ned, Mindebakken. Ja. Så jeg tenkte, i dag så kan vi rett og slett gå opp. Mm. Og hva må vi gjøre når vi har kommet opp? Da går vi ned i morgen. Gå ned i morgen, eller når det passer oss. Men ja. Vi skal i hvert fall opp, ned, Mindebakken og fortelle om det. Men så ser vi også det at, som i mange andre episoder, så ser vi det at vi er blitt eldre, for disse trærene var snapp jo ikke... Snapp for deg selv. Ja, disse var ikke her, nei, det er sant. Disse trærene var jo ikke, de eksisterte jo ikke når vi stod på skia. Nei, og disse har jo blitt veldig mye større bare de siste årene, ser det nå. Ja. Uff da. Folk må jo gå mer på tur her og rydde litt og sånn. Gjør sånn som dugnadsgjengen på mindre idrettslag på 60-tallet. Samle troppene og skjære ned og legge til rette, men det kan vi komme litt inn på sånn, den historien der. For når vi er inne på rydding, så har det jo også vært et attraktivt beiteområde. Ja. Og jeg vet ikke om de er sluttet med det. Er det null beite her lenger, liksom? Det er ikke beiteområde for dyr nå, sånn sett. Nei. Men det var det jo tidligere. Ja, mye. Og det var jo han Nygård, han som hadde gården her nede, som eide området og driftet dette her med. Og han tok jo opp og ned, det sto det jo i den boken også, at han var jo kjempepositiv til det mindre idrettslaget gjorde, og tok opp og ned gjærer og porter og alt mulig.
sånn at de kunne stå på ski. Ja, for det vitner om en kar som tålmodig og tolerant, for det at det var jo mange som havnet inn i den hagen der nede. Ja, ja, både sant. På ski og akebrett, så... Ja. Men han synes bare det var gøy, han at ungdommen koser seg. Han synes det var helt topp. Men det som jeg oppdaget nå, som jeg alltid har trodd, det var jo at selvfølgelig at Mindebakken, sånn som vi brukte, han var jo herfra. Nå står vi og ser på Olavsbu og er på Løvstien. Og her er det et heng her, og så er det jo bakken ned, helt ned til Nygård der. Mm. Så jeg har liksom tenkt at dette var, men egentlig så stoppet den slalombakken. Målgangen var her. Ja. Rett nedenfor henget her. Ja. Så det helt nede var der, var liksom på en måte mer for sånn aking og moro. Utrolig nok. Mens det vi skal gå nå er jo rett og slett fra, fordi at løypen går fra, på en måte sånn, her står Løvstien, nå peker jeg på kartet, så står det av, eller så står det skrevet Løvstien, så det er Olavsbu, og så går det på en måte to løypealternativ her på slutten, så hvis vi følger de to, så kommer vi inn på hovedløypen og kan gå opp til 280 meter. Og det er noe i hvert fall, når vi ser oppover her nå, når vi står i Løvstien og oppover i slalomtrekket, eller slalombakken som det en gang var, så det er i hvert fall ingenting i dag som vitner om at det har vært et skianlegg her. Nei, ikke som vi kan se. Det ligger sikkert noen rester i skøen, men vi håper jo å finne disse stolpene da. Så ja. Vi skal ut på stolpejakten og se etter lampene og sånn. Vi skal finne de. Og så må jeg bare si at vi skal jo intervjue herr Bjørn Nygård, og Olavsbu er oppkalt etter faren hans. Mhm. Så han skal snakke med i morgen, og i morgen blir dagen etter i dag, så det kommer. Men det blir i hvert fall et innslag som kommer inn, så skal han fortelle om det. Ja. Åpningen av den og alle disse tingene her, så det kan vi ta da. Ja, det er fantastisk. Og at folk er med og bidrar. Han også var med helt med en gang, så det var supertopp. Men kan vi bare si mens vi står her, si litt om de der planene de hadde på 60-tallet? Ja, det kan vi gjøre. Og jeg har jo tenkt, som jeg sa litt nede, har jeg tenkt, eller kanskje jeg ikke sa det, men jeg tenkte det, at Minde har jeg alltid tenkt på som fotball. Mm. Ja. I hele oppveksten. 100%. Men de har jo vært kjempestore, det var jo derfor det ble skibakke her. For de har vært kjempestore på ski, sant? Det var et idrettslag, så de hadde jo mange disipliner. Og på 60-tallet så tok de jo helt av. Skal jeg fortelle litt om hva planer de hadde? Eller? Fortell du. De hadde jo en ganske storslått plan, og det innebar alpinbakke. 4 kilometer lang lysløype for langrenn. Og den skulle gå fra bunnen av slalombakken til gullstølen. Ja. 3 hoppbakker av ulik størrelse. Snøkanonen skulle forlenge vintersesongen. Underrennet til hoppbakkene skulle planeres og brukes til fotballtrening, idrett i sommerhalvåret. Det høres jo helt vilt. Ja, og det er jo dette området som er på en måte den store marken som vi ser her, nedenfor målgangen her. Ja, nedenfor liksom stien vi står i. Ja. Løvstien. Rett ned for Olavsbu. Mm. Fana kommune og skikretsene og representanter fra Norges skiforbund var helt med i startfasen. Skiklubben i Bergen hadde lenge etterlyst bedre treningsforhold. Og det tror de gjør den dag i dag også, for å si det sånn. For ja, nå har det vært en snø eller... Ja, sant. Ja, så de hadde kjempestore planer. Veldig. Og i 66 så åpnet de jo dette her Minde skisenter, som de kalte det. Mm. Så da hadde de gjort mye. Veldig mye. De brukte jo mangfoldige timer med dugnadsarbeid. Vi var vel oppe i flere tusen timer. Ja, det var et sted det stod 5000 timer med dugnadsarbeid. Ja, det er helt rått altså. Og 700 meter med flombelysning. Mm. Det husker jo jeg når vi gikk her også. Da var det gjerne mørkt når vi kom opp om kvelden, men det der skapet var jo åpent, så du kunne ta av og på lyset akkurat som du ville. Ja, sånn siste man som går hjem, slår av lyset. Ja, og det ble gjennomført altså. Ja. Folk var flinke og pliktoppfyllende, og slå av lyset etter seg når de var ferdige. Ja. Så vidt jeg kan huske, sikkert noen har glemt det en eller annen gang, men, ja. Men i det store det hele, for vi så jo bakken fra hjemmet. Altså der som jeg bodde og bor. Ja. Så vi bort der, og det var stort sett mørkt når folk var gått hjem. Altså. Ja. Kjempebra. Nei, det var noen som nevnte inn på Facebook at dette skulle vi få til opp igjen. Jeg er jo helt enig, det har vært kjempegøy. Men vi mangler vel det som heter vinter. Vi har vel tog til Voss. Ja, det var det, ja. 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 Ok. 700 meter med flombelysning, ja. Gøy. Men så ble det jo litt nedskalert, for det var jo en annen storbakke, Granbakken. Den ligger oppe med skomakadike oppe for løyen der. Så den skulle jo fremdeles, for den var fra 40-tallet og sånn, og den skulle egentlig bestå fremdeles. Så de tok det ned til to, altså planen da, ned til 2 hoppbakker her. Ja.
Man ble det bygget hoppbakker her, for det at om jeg har drømt det, eller om jeg faktisk husker at det var rester etter en hoppbakke her i min ungdom. Jeg har ikke funnet noe om at det ble bygget. Jeg tror planen ble nedskalert, og så bygget de hovedsakelig, eller de bygget slalomanlegget. Ja. Og så skulle det da nok sikkert komme etter hvert, men det gikk jo dessverre ganske fort nedover med etter den der storstilte, eller storslåtte åpningen. Og... Dessverre. Ja. De fikk opp de øverste stolpene med helikopter. Mm. Det gjorde de. Og de nederste så bar gutter, sier gutter boys, for ja, jeg tror det var de som var hovedsakelig sikkert sendt ut på den tiden i hvert fall. Og da bar de disse stolpene opp i nederste, men som du sier, ja, helikopter. Men så var det jo en flystasjonssjefen på Flesland var med i mindre idrettslag på en eller annen måte, eller hadde en eller annen... Ja, forbindelse der. Så, Reidar Isaksen. Stemmer. Mm. Og han ordnet helikopter, altså helikopterpiloter som var under utdanning. De skulle få lov å øve seg. Perfekt. Så dette var oppdraget til de. Så det var jo vinn-vinn. Ja. Mindre idrettslag slapp unna med nesten ingen penger, og de fikk øvd seg på sånne oppdrag. Helt nydelig. Og det er sikkert, kan jeg tenke meg uten at jeg vet noe som helst om helikopterflygning, men det er sikkert krevende forhold å fly. For det er jo ganske tight her, og ja. Ja, fly med disse stolpene opp. Ja, så altså, skal de settes ned til riktig sted. Ja, sant. Ja. Kjempe, det var visst noen bilder av dette her, men de har ikke fått tak i. Så eventuelt hvis det er noen som hører og har bilder og sånn, så send de gjerne, så går det an at vi legger det ut på nettsiden på episodeteksten. Og da absolutt. Kan folk se der, så det er gøy. Så var vi litt inne på det der med hvem som eier og hvem som ga og sånn. Og deler av dette her anlegget ville jo, eller lå jo da i... Altså i Langeskogen, Johan Lange sitt legat som styrte over. Og de ga jo, var helt med på dette og ga plass og lov til å anlegge det. Pluss han Andreas Nygaard som eide jordbruksarealet. Han ga også, han syntes det var helt topp og flyttet, ja, sånn som vi snakket om, flyttet gjerder på vinteren og satt de tilbake på sommeren og brukte det som beite. Ja, helt fantastisk. Så nabolaget var jo positivt de også. Ja, for en velvilje. Ja. For at ungdommen og ikke minst idrettslaget skal få lov å kunne... Ja, utføre det de ville. Ja, og det stod jo sånn, det har vi snakket litt om her i nabolaget. Jeg bor jo her i nabolaget, og vi har snakket om det der tilbud til ungdom og sånn. Mm. Og på den tiden også, i 66, så stod det i en artikkel at et lite utdrag da, at det vil trekke ungdom til seg fra et stort område, både sommer og vinter, og gjøre sitt for å avhjelpe ungdommens fritidsproblemer. Ja. Så de hadde tanken på den tiden også, ja, sant? Ja, bra. Eller, ja. Og gjorde faktisk noe med det. Ja. Og det ble jo kjempepopulært dette anlegget, altså bakken. Det kom jo folk fra overalt. Ja, ja, absolutt. Ja. Slånebakken den hadde en total lengde på 700 meter i luftlinje. Det høres mye ut, altså. Men det stemmer vel. Det må jo stemme når det står her, selvfølgelig. Men, vi kjører på kildene hvis de tuller med oss. Kildene må jo stemme. Og toppunktet det ligger, ligger ved Gullstein på 280 meter. Ja, og da kan det jo være greit med å komme med en liten korreksjon her, fordi at kildene var helt riktige, men han som hadde notert ned fra kildene, altså undertegnede, han hadde blingset litt, fordi at det var ikke i luftlinje, men traséen var 700 meter. Så beklager det, men sånn kan skje. Og alpinistene, de fikk god fart. Start i 280 meters høyde, og mål 700 meter lenger nede i luftlinje. Cirka 100 meters høyde betyr gjennomsnittlig fall på 17 grader, eller 33%. Ja, hva fart kan de ha hatt nedover her da? Altså, vet jo dagens alpinister i de store skirene ligger jo gjerne på 130-140 km i timen. Det er nok fortere enn det var den gangen, men at de har hatt en fart på rundt, ja, hva skal vi si da, mellom 90 og 100 nedover her, det tror jeg på. Ja, og så sto det også i den boken at erfarne alpinister betegnet den som en voksen bakke. Oi, du verden! Så det, ja, den hadde nok sine, og det var noe heng her og sånn, så var vist ganske sånn at de der, altså, noen deler av løypen var atskillig brattere. Mm. Og så var det jo to løypealternativ nederst her, som vi står med Olavsbu. Så det kom en på venstre siden og en på høyre siden. Så vi skal jo gå opp det nå. Men det er ikke så lett å snakke når vi går opp vår kjernei, så kanskje vi skal snakke om det her, og så tar vi det litt igjen. Jeg tenker jo det at lytteren vår kan få lov å høre hva form vi er. Ok, I dare you. Klar, ferdig, gå.
løp. Du kan jo si litt om disse, for vi var inne på det med konkurranse og hva de i dag så kjører de den farten, men det var jo konkurranse da også, så de storslalomkonkurranse i 1979, og det var det forskjellige klasser, opp til 14 år, både gutter og jenter. Og så det som du snakket om i stedet med Telemarksving, det var i 1987. Ja, så, altså, så det er jo ikke lenge siden. Nei, det var jo i fjor. Ja, i fjor kanskje. Ja. 25 kroner kostet det da. Heter det 25 kroner, eller heter det 25 kroner? Vi sier 25. Ok. Siden det var på den tiden, så sa vi sikkert 25. De voksne sier 25. Jeg husker jeg snakket med en svensk en gang, og da snakket jeg 35-45, og han skjønte ikke hva jeg mente. Hva snakker du om? 45? Ja, 45. Åh, ja, 45. Så det blir litt sånn som den danske 3,5 fjerds og hva tror jeg. Skal vi se. Ja, og så var det jo skiskole for barn og ting og tang. Og i regi av Skifrem og BT. BT, sant? Det kobler sammen disse episodene. Ja, absolutt. Bergens tidene er inne på alt her, ser det ut sånn. Og så når det kommer til, nå hopper fra det ene til det andre, men når det kommer til Olavsbu her, så skal jeg jo som sagt snakke med en som er i blodsbånd til opphavet til navnet her. Så det tar vi i neste rekke. Men jeg kan bare si at det er mange som bruker Olavsbu. Både til å sitte inne og drikke kakao og sånn og sånn. Og sette en del sånn turlaget har ofte turer som går, for eksempel bål og aking i Mindebakken hadde de i 2019. Studenter og studentorganisasjoner har treff her, sant? For det er jo blitt et sånt treffpunkt. Ofte sier, eller ofte, men hvis man skal på tur, så sier mange at ja, vi treffes jo Olavsby, sant? Så kan man komme fra alle retninger. Min mor og venninne, hennes, de går jo på tur her hver dag, ja. Uansett mer, og da er jo det der pitstoppet deres med kaffe og prekk. Ja, veldig bra. Så de bruker han flittig. Og det har jo til og med et husnummer. Det skal jeg høre om han i morgen, hva det er for noe. Spennende. Om han vet om det. Ja. Da sitter vi på Olavsbu med Bjart Nygård. Hyggelig at du ville ta turen ut i regnværet. Nå står det jo et sitat her på, hva fant vi ut det stod på benken som er satt inn i Olavsbu her? Dette er et sånt sitat som vi setter opp på alle benkene som GC Ribafrån plasserer ut. Vi har plassert, jeg tror det er 800 benker på byfjellene. Og så har vi et lite sitat som vi synes er litt artig å sette opp når vi, som en hilsen som folk leser og tenker på. Og sitatet her står det at den dagen det slutter å regne i Bergen er dommedag rett rundt hjørnet. Det er Gunnar Staalesen som da sitat fra han. Ja, nettopp. Staalesen, det passer bra med Staalesen, det er perfekt det. Og vi sitter i Olavsbu, og det regner godt ute, men vi sitter under tak i denne bua her, som vi har lyst til å høre litt mer om, fordi at det er jo sånn som jeg har skjønt det. Din bestefar, den er oppkalt etter, og ditt barnebarn. Nei, ikke min bestefar, det er oppkalt etter min far. Din far? Ja. Min bestefar het Rasmus Nygård og drev gården her nede. Ok. Og jeg husker han som liten at jeg var med her oppe og hesjet og kjørte inn tørrhøy ovenfra her. Og jeg trodde jo alltid denne her kjerren skulle velte når vi kjørte bortover her, men det gikk alltid bra. Den kjørte på tvers, de kjørte frem og tilbake med hest og kjerre og tok inn høy. Sånn at i min barndom så var jeg med her og tok inn høy, og det var artig å se på veien opp. Der er det to sånne broer som går inn. Altså du går opp på nordsiden av eiendommen, og så går det to broer inn. Og der kjørte jo altså hest med vogn. Med høy, og de gjødslet, og de drev gården her aktivt i alle år med hest og kjære. Fantastisk. Sånn at det er min. Og så hadde jo da Rasmus to barn, en som het Andreas, og en som het Olav. Og min far het Olav. Mm. Så han var ikke odelsgutt, og måtte finne seg annet å gjøre i verden, mens Andreas drev gården videre. Og så når da de falt fra og arveoppgjøret kom, så overtok da Andreas sine arvinger den nedre delen, så der bor Rasmus, heter han da, som bor der i dag. Det er jo da barnebarnet til min bestefar, altså Andreas sin sønn. Og så overtok Olav sine, min far, vi overtok resten av området ovenfor.
Og derfor eier vi nå området som Olavsbu plassert I. Og så var det, har jo jeg en rolle I GC Riba-fondene også, I øyeblikket jeg styreleder I GC Riba-fondene, som deler ut penger til forskning og kultur og friluftsliv. Og en av de tingene vi har brukt mye penger på å sette opp gapahuker og benker og legge til rette for dugnadsgrupper, slik at det var naturlig å sette opp en gapahuk her oppe. Så det bakgrunnen for at denne ble reist, bekostet av GC Riba-fondene, og at ja, mitt barnebarn, som heter Olav, oppkalt etter sin bestefar, han hadde da åpnet dette her. Da var han 2 år, når han klippet tråden her. Så, og det var I 2011. Ja, det riktig. Så det bakgrunnen for dette, denne bua som vi sitter I dag. Fantastisk. Ja, veldig. Og det en fin bu da. Ja da, det var jo meningen at her skulle barnehager og skoleklasser kunne ha glede av å kunne komme og sitte under tak når det regnet. Ja, og så har han et husnummer, har vi sett. Ja. Vet du noe om det? Nei, det kommunen som har satt opp, så det har simpelthen ikke vi noe med. Nei, det riktig. Her må jeg få smette inn en liten kommentar om dette nummeret som står på Olavsbu. Der står det nemlig 38 på et sånn vanlig sånn husnummerskilt som satt opp der. Og det viser seg at det finnes mange bygdebyfjellet som tydeligvis har fått nummer på seg, så da antar jeg at det kommunen som ønsker å holde en oversikt over disse, og har de registrert. Og Brushytten på Fløyen, den har nummer 37. Så vet vi det. Tilbake til Bjart. Vi ser jo at det bygget på en spesiell måte, sant? Og det står et oppslag her om hvordan det bygget og sånn, og jeg så en avisartikkel I BT fra åpningen der, at det var sagt at egentlig så kan man flytte den hvor som helst ganske lett, og at treverket kommer fra Bifjellet. Mm. Gjelder det alle dere setter opp, at dere henter lokalt tre? Og... Nesten alle. Ja. Nesten alle. Det jo kjempefint det også. Og så det noen som kan håndverke og tar det videre til de neste som måtte ta over? Det en måte på å ivareta den gamle byggeskikken som ble brukt den gangen. Det jo mange på Fløyen, på Smøråsen og mange, mange andre steder. Ja. Slik at vi har et veldig kjekt samarbeid med, og hatt I veldig, veldig mange år, av disse nede på skog- og treselskapet på Fløyen, som da saga til og legger til rette og har kunnskap om dette. Sånn at de kommer da og setter det opp. Og så sånn at det blir gjort på en profesjonell måte. Ja, det heter grindverkskonstruksjon, har jeg skjønt. Mm, ja. Ja, så bra. Ja, det står faktisk hvem huset tømret av Gunnar Kleive, Ola Tormod Presthun og Sigurd Birkeland I skogselskapet. Så får de også vært med her I podden. Så det gøy. Vi snakket jo litt om utsikten her I sted, og den jo på en måte, trærene gror jo så ugress her oppe, så nå jo utsikten litt grann vekke. Og det forstod vi også at det dere som tar ansvar på frivillig basis da. Ja, vi forsøker å holde det litt nede, men vi kan jo si at vi klarer jo ikke det helt. Det går jo til, men I fjor tok vi vel ut en 10-12 svære trær for å lette litt på, for det blir veldig tett. Mm. Og nå ser jeg nedover langs elven her, så hadde det vært greit å ta vekk litt vegetasjon, så du ser ikke bare gå inn I en tett skog hele veien. Slik at det, tenker jo litt på hvordan vi gjør det. Det jo tungt å bære opp når du kutter det langt nede, men vi har samarbeid med han nede på gården her nede på Erik Horn Hansen. Ja. Sånn at han hjelper oss med traktor og drar det opp, og så kutter vi det og tar det vekk. Så det nå en viss form for skogpleie vi forsøker å holde, men vi skulle gjerne gjort mer, men tiden nå begrenset. Og så jeg jo veldig fascinert av alle disse flotte steingarene. De burde jo også vært vedlikeholdt og flikket på, men det blir umulig for oss. Men vi, som sant, så håper vi jo å kunne at det vil... Vi har
vi, altså GC Ribafondene støtter sånne dugnadsgrupper. Det mange dugnadsgrupper. Vi støtter 13 dugnadsgrupper i Bergen, over 200 mann, som ute og arbeider på forskjellige fjeller. Veldig mye på Smøråsen, Fløyen, og veldig mange andre steder. Sånn, og det vi støtter dem med er at vi betaler arbeidsklær, maskiner, utstyr, ingen lønn, men altså alt det de trenger for å kunne gjøre tilrettelegge for allmennheten. Veier, stier, klopper, sånne gapahuker og den type ting, benker. Slik at hvis det, var, hvis det hadde oppstått en gruppe her, som en dugnadsgruppe, så hadde hatt lyst til å legge til rette oppover med benker og tilrettelegge gangvei oppover til Løvstakken, så ville vi ha støttet de økonomisk. Så ja, sånn at håpet er jo at noen har lyst til å gjøre det, fordi at vi gror jo ned alle steder, og det er det mye dugnadsgruppene gjør. De kutter ned det som vokser opp. Og på Smøråsen nå, så har vi jo til og med leiet inn 12 geit som går der. Og de går der nå i 4 måneder. De går med sånn der digital føling under, rundt halsen, slik at de går ikke ut av sitt område. For da begynner det å riste, og det, da går de tilbake igjen. Slik at på den måten så kunne det være interessant å ha noen geit som gikk her, kanskje en sommer, og spiste ned den småvegetasjonen, slik at ikke vi blir helt innegrodd. Det jeg kom til å tenke, kanskje apropos Mindebakken, sant? Det var jo grunnen til at Slalombakken kom opp, var jo dugnad fra Minde idrettslag. Ja. Kanskje skulle hørt med de om, eller kanskje når de hører dette, at de kan tenke at der er kanskje noe å hente for. Ja, vi ser jo noen steder er det jo veldig rift om å få være med i dugnadsgruppen, og da er det sånn at de møter en gang i uken, og det er en vennegjeng, og de har det kjekt sosialt, og de tar vare på hverandre, og de gjør nyttig arbeid, slik at det er jo stort sett pensjonister som er høyst oppegående og bruker tiden sin og får motion, samtidig som gjør noe nyttig og har et sosialt samarbeid. Det er jo veldig riktig det du sier. Vi har jo snakket med disse marmorguttene, og de også ligger jo ned en fantastisk innsats. Ja, da. Og han sier jo akkurat det du sa, at det der med å ha den gruppen som møtes for sosialt samvær, det gir de jo enormt mye. Ja. Så det der er jo en oppfordring gjerne til noen pensjonister der ute som sånn, vi tar kontakt hvis noen har lyst, så skal vi være velvillige fra vår side. Herlig. Fra GC Ribafondenes side. Fantastisk. Nei, det er veldig kjekt. Men du snakker om Mindebakken. Det var jo sånn at det ble spørsmål om man kunne få lov å lave slalombakke. Og husker min far sa at det er helt greit. Det er bare ikke dere tar vekk igjen utstyret etterpå. Og det var noe. Ble vel drevet noen år, men så kom det jo ikke mer snø. Og så sto de der lysene og lyste, det var sikkert 10 år etterpå, det var ikke noe snø. Og det var lys oppover bakken hver eneste vinter. Men så ble jo det tatt vekk da. Og så lurte vi jo på hva skulle man gjøre med dette. Og vi lurte jo på, er dette noe som kan bygges ut og videre? Men det ble jo da regulert til friareal. Jeg spurte jo også en gang om jeg kunne få plante juletre her, og liksom bruke denne marken til noe, slik at han var litt produktiv. Ja. Og det fikk jeg jo ja til av kommunen, men da ble idrettslaget veldig oppbrakt, for de sa de skulle kjøre slalom der, men det var jo ikke snø. Sånn at men det ble ikke noe av det der juletre, men det var, jeg husker det var en voldsom brevveksling den gangen, at kommunen sa det helt greit, bare plant juletre du, mens idrettslaget var rasende, fordi de var så redde for at bakken skulle gå i stykker, men det var jo altså ingen snø, så det var jo ikke det store. Men en annen ting som vi kan jo nevne, som er jo historien fra krigen, det er jo noen sånne skyttergraver oppi her. Der så vi. Der og lengre borte. Og det har nå vi også vært gjennom fond, vært med og snakket om. Vi burde ta det frem og ta vare på det egentlig, for det har nå litt av vår historie å gjøre, at det ikke bare forsvinner nede i nord. Selv om det var jo en ond historie for Bergen, så
og landet, så var det noen viktig milepel historisk at vi ble nå okkupert i 5 år. Absolutt. Og her var det jo fly som datt ned og masse historier bortover. Sånn at det er også, vi har snakket om vi burde gjøre noe med den som ligger oppi her. For den siger jo sammen. Om det burde graves ut og forstøttes litt. Så det er også et sånt moment som man lurer på. Ja. Du går jo og mimrer litt hvordan det gror til når du går opp her og lurer på, som jeg begynte med, hvordan klarte de å kjøre disse svære høyvognene opp til denne smale veien, men og sånn så de var veien er bygget, så du ser disse store steinene er jo lagt til, og broen som går over elven, det er jo steiner som er løftet på plass for veldig, veldig mange år siden, og det ligger jo støtt i dag, utrolig flott laget, og det er jo noe flott kunstverk i seg selv nesten, ja, at det der klarer, at de klarer å overlike, at det ligger så trygt og godt. Ja, det er stødig bygget. Legg merke til det når man går opp her, vil nå jeg si. Du snakket jo om hest og kjære og hesjeng her nede. Hvor tid avtok det? Hvor tid var siste turen med hest og kjære med høy over her? Det må nå være, ja, hva kan du si, kanskje 60-70 år siden. 60, altså de holdt vel på for 70-80 år siden, og så tok det vel av for sånn... For 50 år siden så ble det jo mindre og mindre, og så kom jo disse høyballene. Men det var aldri traktor her. Det har aldri vært brukt traktor på denne eiendommen. Det var alltid hest og kjære. Ja, spennende. Men nå er det traktor, ikke det Erik som tar seg ut av? Jo, nå er det litt annerledes, men Nygård-familien hadde aldri traktor. Nei, da gikk det med hestekrefter. Ja, fantastisk. Det er bra. Tusen takk for at du tok deg tid. Ja, bare hyggelig. Snakke med oss. Ja da. Veldig kjekt å få høre. Du har laget en bok om dette også. Er det det? Er det laget bok? Det er laget en bok om Nygård. Ja, den som Bente Borgen har. Ja. Vi har hentet litt stoff derfra, ja. Og pluss Minde idrettslag laget en bok som vi fikk, som var om slalombakken og det, som vi har hentet også stoff fra. Så masse spennende. Og vi som har vokst opp her og gått her burde jo visst dette her for 30 år siden, men det er jo aldri for sent. Nei. Vi har jo lært masse vin ut på 2 dager. Ja, det er helt fantastisk. Ja, veldig bra. Ja, ja. Så tusen takk for praten. Ja. Ha en fin søndag videre. I like måte. Takk. Takk. Stålemann. Yes. Skal vi ta turen oppover? Det kan vi. Hvis jeg kommer på noe, så kan jeg bare si litt, ja, det er masse disse slalomrennene og sånn, men det kan vi kan ta en liten stopp oppi her, så kan vi fortelle litt om rennene når vi står i selve løypen. Ja, det er jo litt gøy. Det er gøy. Ja. Da gjør vi det. Ikke det er en stolpe? Oi, se der. Vi har allerede en stolpe, og vi er bare, jeg tror hvis vi snur ut, nei, vet du hva, der er en til. Oi, har vi gått forbi igjen? Ja, ser du der? Jagu. Ser du lampen der? Jagu, har vi. Rett bak Olavsbu, så kan vi si folkens, som vi av og til pleier å si til dere, at her er det stolper med de gamle lyktene. Så nå kan vi se hvor løypen har gått. Og her nede, den nederste vi ser her, der peker lampen mot venstre ovenifra. Så det vil si at de mest sannsynlig har kjørt her inne. Og, neimen, se her du. Nei! Rett ved siden av oss. Rett ved siden av oss. Vi ser ikke skogen for bare trær, eller stolper for bare stolper. Men du, det der er jo tøft da. Og det betyr jo at, sant, for her har du, ok, nå må vi gå inn i løypen, kjenner jeg. Jeg var tenkt å foreslå det, vi må jo følge løypen opp, selv om det er litt ulent. Ja, sant. To sjeler, en tanke. Se der, her har vi dobbelt opp, sant, vi er på stolpejakt, og her har det jommene hengt opp en stolpe på stolpejakten også. Ja, gud. Ja, men vi følger jo løypen opp her nå. Vi følger løypen, så nå har vi 1, 2, 3 stolper vi ser her nå. Perfekt. Og her er det bratt, så her har det gått unna. Kan forresten si at i dag så ligger vi på 168. plass over podcaster som er lyttet på i Norge. Det er, det er alle podcaster som lyttes på. Ja. Joe Rogan, hva det måtte være. Og Abels tårn ligger... langt under oss. NRK sitt Abelstårn. Hæ? Vet du hva det vil si, Markus? At jeg er litt blærete nå, men jeg synes det er veldig gøy. I hvert fall å være innom denne topp 200. Ja, hva er det du skulle si? Nei, folk liker jo det vi lager. Ja, sant? Det er bare utrolig gøy. Og igjen,
tusen takk, folkens. Det gir oss, som sagt, blod på tann og en iver til å fortsette med det vi gjør. Vi løper ut i skogen og leter etter stolper. Og her fant vi den tredje. Og den har også en stolpejaktstolpe på seg, nummer 423. Hvis det noen som har vært på tur her, så har de skannet den. Har dere denne appen? Nei. Nei. Den stolpen, den står på en stolpe fra glansdagene til Minnebakken. Mm-hmm. Det var jo sånn at det ble satt opp en del lysstolper som stod og lyste, og de stod jo og lyste mange, mange år etter det ble ikke brukt den bakken, og det så jo litt rart ut, lys oppover her om natten. Ja. Men så gikk jo lampen etter hvert, og det ble færre og færre. Ja. Og de datt jo sammen med så hvor mange som opprinnelig var, det vet ikke. Nei, jeg tror vi kom ut av tellingen, men vi landet vel på at det rundt en 25. Ja, vel. Ja. Her oppe har de altså vært med helikopter og satt stolpene. Så gøy. Ja, for så vidt jeg kan huske, og jeg tror ikke jeg har lest det noen steder, men det er bare fra minnet fra barndommen, så var det tre heng. Ja. Og jeg var vel aldri lenger oppe enn første. Nei, riktig. Det ble for slitsomt. Ja, for en måte gå opp, sant? Mm. Kan du forresten fortelle litt? Fordi at vi snakket i en tidligere episode med litt om Minnebakken, og så mimret vi litt, og så sa du at du mente at det hadde vært et skitrekk. Ja. Og så ble det sagt, nei, det var ikke det. Og jeg har aldri husket noen skitrekk, og han vi snakket om da husket ikke. Men det står i den boken at det var et skitrekk en liten periode. Ja, men det var for dårlig til å... Det var for teknisk dårlig, sånn at mindre idrettslag måtte selge det igjen, og tapte masse penger på det. Sånn at det har vært, du har rett i at det har vært et skitrekk. Ja, for jeg husker aldri at det har vært noe skitrekk altså som har fungert. Men jeg har alltid sett at det har lagt noe langs elven der, som vi gikk opp tidligere. Ja, og det var det en som sa også. Ja. Der lå der et trekk som ikke var tatt opp til, for å si det sånn. Og det husker jeg 100%. Og da er det jo, vi kan jo si det litt med, fordi at i 66, nå har vi tatt en liten sånn pitstopp her, rett ved stolpe nummer 6, i hvert fall i vår, etter vår telling. Kan vi ta liten om at i januar 1966, det var da det på en måte formelt åpnet. Og da var jo Fana en egen kommune, sant? Så da var det Fana-ordføreren Jakob Berstad som klippet snoren. Og så fyrte de av raketter, og det var fakler, og det var stort og hei. Så det var jo storslått åpning. Men det hadde jo vært noen år, altså de hadde bygget opp dette over noen år, det var ikke en sånn... Men det var den offisielle... Nei, sant? Og det var den offisielle åpningen. Og da gikk de rett i et slalomrenn med 40 av Vestlandets største talenter. Ja. Så da var det rett på sak. Fyre opp rakettene, og så var det å slå på lysene, og så sende gutter og jenter, antar jeg da. Siden det var hele Vestlandets største talenter ute i. Og det var NRK og lokalmediene og alt. Ja. Og stilte mannsterk og var imponert over hva lille mindre idrettslaget det fikk. Ja, det er helt utrolig altså. Og jeg vet jo også det at det var jo et større skimiljø i Bergen tidligere. Mm. Men, og jeg trodde det var... sluttet å eksistere, men det er det jo ikke, altså. Det er jo Fana, tror jeg i hvert fall, har en skiklubb. Mm. Ganske sikker på det. Og de trener jo da i Eikedal. Oh, ja. Men sant, nå begynner jo dessverre snøen eller vinteren å bli dårligere der oppe også. Så det begynner jo å mangle på treningsalternativer for de som vil på en måte satse inn skisporten i Bergen. Sant? Og det er jo trist, men det er jo forferdelig å gjøre med det. Altså, ja, det nå må man... Ja, nei, det blir en annen episode, men ja, helt riktig. Og så var det i 68, var det 14 slalomrenn her. Og i 70 så overtok Fana kommune hele belysningen og driften og vedlikeholdet. Så da var det toppstemning på lokalet. Og skitrekket, det var montert, det holdt ikke mål, og ble demontert, som sagt, og solgt med topp. Så ja, økonomien skrantet, og det gikk litt nedover, og så var det viktige, altså folk i, det er jo alt, dette er jo helt klart disse her viktige, driftige personene som begynte å, Finn Andersen, blant annet, ambisjøs kar, stod i spissen sammen med en som heter Roar Sande, Roar Sande, de to, altså sånne folk som stod, altså, ja, dugnadsinnsats og idérike og driftige kar, når de begynte å forsvinne, da begynte det å, sant, og økonomien skrantet litt. Det ble litt sånn diskusjoner med kommune, hvem som skulle betale for det ene og det andre. Sant? De hadde satt opp, men det kostet jo mye å drifte. Selvfølgelig, det er jo klart det. Litt sånn som det er hele tiden. Sant? Sånn at når det begynner først å rakne litt, mange av disse skitalentene, unge skulle jo militære og sånne ting, sant? De mistet litt folk som de skulle satse på.
Så var det frem til mot 1980-årene, så var det aktivitet i idrettslaget sin gruppe, men så på et ustadig nivå, så det står i den boken. Så i 1986 så var det formelt over, og 71 år etter oppstart, jeg tror det var i 1915 det startet opp ski i idrettslaget. Og så etter 71 år så ble det på en måte sluttet. Ja, trist, men sånn er det jo. Men det har jo vært vintre der de siste, nå har jeg jo bodd på Mindy, altså i området her da, de siste i hvert fall 15 årene. Og det har jo vært, jeg har kjørt på sånn her snow, hva heter det, snowjet eller sånn? Ja. Snowreiser. Snowreiser nedover Mindybakken, og rullet og sklidd og bla bla, ikke stått på ski her tror jeg. Men det er jo aktivitet der, folk kommer bort og aper og renner og sånn når det er vinter. Så det er jo en fin, men det er jo nede, altså nå er jo vi opp i løypen, og her er det jo ikke så veldig, ja ja, du kan jo sette ut for her med snowreiser hvis du vil, men da har du, må du ha hjelm og... antageligvis keeperutstyr, hockeykeeperutstyr, hockey, det har jo kanskje du, er du ganske safe. Ja. Nei, det er brått, det er det. Husker jo en gang i barndommen, og det var min bror jeg var med, eller hva, men kom opp her, disse stolpene, det var litt sånn mystisk, visste jo ingenting om det. Nei, sant. Så plutselig, hvorfor kom det, hvorfor var det lys oppi her? Ja. Så det var jo, skulle du sette opp sånn merking på disse stolpene her? Ja. Kanskje sette opp sånn lokalt fortalt klistremerke på hver stolpe? Så blir det sånn samlerverdi på dem. Ja, så her er det på begge sider. Ja. Ja, nå har jeg kommet helt ut av telling. Nå er det så mange stolper at... 18! Det der tok du ut av luften. Ja, jeg gjorde det. Her er det bratt, altså. Ja. Ja, her. Herlig. Her. Helt rått. Her har de stått på. Men altså, jeg klarer ikke å la være å tenke på det at det er et stykke å gå opp her på sommerstid uten ski. Ja. Slalomstøvler, altså hvordan i all verden har de giddet? Jeg skjønner jo nå hvorfor de anså det som en voksen løype. Ja. Fin utsikt har vi også nå. Ja. Stolpe nummer 19,5. Ja. Nei, jeg tror vi er nærmest toppen altså. Se tyttebæren her da. Oi, se der ja. Ja. Ja, her, de er jo super, supermodne. Ja. Flotte, der er en stolpe også. Ja. Og der er en stolpe, så vi må snart være i toppen. Toppen, ikke der, det der toppen. Der er toppen. Det er jo toppen. Det er jo helt topp. Bak oss. Magisk. Litt av et... Å, endelig! Det er så deilig. Litt av en ambisiøs tur, dette. Ja, det var herlig. Det. Så her har det gått ut, for her har det bare vokst til, så det holder. Ja, de hadde jo en... Det er nesten som vi skulle hatt et sånt flagg med, sant? Så skulle vi hatt one small step for mankind, one giant leap for lokalt fortalt. Man får gjøre det kult, så kunne du gjerne prøve å klatre opp. Ja. Eller? Ja, hvorfor ikke? Først det her. Nei, men så kult da. Ja, det var gøy. Så her er siste mann. Deilig. Det er til og med grodd mose på han. Med lamp, ja. Nei, men kult. Godt jobbet, Ståle. Veldig bra. High five. Knuckle Pisa. Five. Peace. Ja, og så tenker vi rett og slett at det bare luddig å gi seg mens man er på topp, så da gjør vi det, og takker for at du var med, og vi takker Bjart for praten og engasjementet, og alle dere andre som har hjulpet oss på en eller andre vise med å få denne episoden til å bli det den ble. Du vet hvem du er. Og apropos takk, vi må få takke alle som har lyttet, for det har gjort at vi har kommet på plass nummer 154 på topp 200 podcastlisten i Norge. Hvem skulle tro det? Lille lokalt fortalt, laget i et hjørne i et hus på Mindy. Så vokste det ut i hele Norge. Fantastisk. Skal ikke si mer om det akkurat nå, bare si at du må ta vare på deg selv og de rundt deg, og leve vel. Så høres vi snart igjen. Farvel!